Rosendal. Rosendal var flott, og kommer denne karen, tar han 18 år gamle, Morten Jever. Debutant for Unnsjø, det var Rosendal som visste på han på sin uten til den ene gang. Det er en drøy halvomgang, og Morten Jever. Hilses av et begeistret hjemmepublikum. Lykke til i debuten. Velkommen opp, Morten. Det her er jo et sånn øyeblikk som veldig, veldig mange har liksom drømt om. Hva tenker du her? Hva er liksom, hva skjer i timene før du skal debutere for TIL? Og i minutterne etter det her, kan ikke du dra oss litt gjennom det her? Altså, jeg hadde aldri vært med i tropp før denne dagen, så det var jo dagen før så fikk jeg beskjed om at du er med i troppen i morgen. Bare det i seg selv var ganske overraskende for meg. Kampdagen kom, og vi hadde møte, og jeg var jo ufattelig nervøs. Både fordi at jeg var liksom ikke helt inne i miljøet på laget. Så jeg var liksom nervøs bare for det. Jeg var alltid nervøs egentlig når jeg skulle på trening på grunn av det sosiale. Og så var jeg selvfølgelig nervøs for hvis jeg skulle spille. Men det trodde jeg overhovedet ikke kom til å skje. Fordi jeg hadde ikke vært noe god i det siste, og det var liksom, ja. Jeg følte meg ikke klar i det hele tatt. Men så kom vi nå til kampen og tenkte sånn, ja, det blir artig å se på fra benken fra et annet perspektiv liksom, og heppe litt og deppe litt i pausen og sånn. Og så etter, ja, det er vel, hva det er, 65 minutter på 0-0, og det er jo en sinnssykt viktig kamp det her, før TIL mot Molde, i toppkamp, med et ok resultat, i hvert fall uavgjort, så har vi sjans på Europacup. Og mange millioner inn i klubbkassa. Og dere sitter og humrer fordi dere vet hva som skjer. Men så etter 60 minutter eller noe sånt, så sa han Terje Skarsfjord, som var trener. Morten varme opp. Og jeg var litt sånn, meg? Skal jeg varme opp? Og så gikk han og varme opp, og så tok det jo bare 4 minutter, så sa han, kom bort hit igjen, så tenkte jeg, ja, da skal jeg vel sette meg ned igjen. Men det skulle jeg ikke, da skulle jeg inn på. Og det var liksom, det var kaos i hodet mitt. Helt kaos. Men jeg hadde gjort, jeg bare, vi ser jo når du kommer inn, så liksom, det er sånn, det rister nesten i kroppen hans. Han korser seg, og du ser jo på publikum. Ja, er det som skjer? Nei, det som skjer er at ett år tidligere, så en veldig god venn av meg, Simon, utstiller etter han. Han sa sånn, vi må ha en sånn intern et eller annet du gjør når du debuterer. Kan ikke du for eksempel, ja, du må korse deg, og så liksom, du tar litt gress, og så korser du deg, og så gjør du sånn med gresset opp mot der jeg står. Han står på store stål. Og det er det som skjer da. Det er liksom litt LeBron James øyeblikk, at du liksom bare viser at nå kommer det, her er. Ja, men det var liksom ikke, det var bare sånn, jeg var så inne i sånn boble, og jeg skjønte liksom ikke settinga i det hele tatt. Så jeg gjorde det, jeg tok gress, korset meg, og så gjorde jeg sånn opp mot han. Og han bare, stod og jublet oppe der. Så kom jeg inn, og resten er historie. Skal vi kjøre neste? Og så ser vi hva kjøre neste. En ivrig Morten får til. Jeg var jo, det var så kaos i hodet. Og så Trevi Gunnundsson holder for det samme på stand. Det er jo 5 minutter på overtid. 5 minutter på overtid. Og vi ligger under 1-0. Vi ser han opp bakke. Det vi er så viktig som vi har sagt da. Skal vi se om han retter dette straffesparket? Ja. Vi snakker nå, ja. For en dramatikk på Halvfeldt stadion, og overtid, nesten 5,5 minutter på overtid.
Mika Koppenen, utrolig utvikling i denne formen. Er det verst å se straffen eller å høre at det Mika som får skylda i ettertid? alt verst. Nei, han Mika får jo skylda av han David Vatne, men det var jo jeg som tok det. Og historien der er jo at han Trygge blir felt. Det er han som egentlig skal ta straffen, men når han blir felt så skulle ikke han ta det. Men jeg visste ikke, siden det var min første gang i troppen, så visste jeg ikke hvem som var nummer to på lista. Og jeg tenkte, det er sikkert Johnny Hansen. Og han sto med ballen rett foran meg. Og så tenkte jeg, ja, da tar jeg han den. Men så står han liksom og ser liksom, leter liksom rundt seg. Så da tenkte jeg, åja, kanskje han ikke vil ta det. Og jeg var jo fast straffeskytter for både landslaget og juniorlaget, og hadde tatt masse straffer. Så jeg sa bare, Johnny, jeg kan godt ta det hvis ingen andre vil. Og det er veldig viktig akkurat den setningen der. Fordi historien som går ut i verden, det er jo at jeg stjelte straffen. Og det gjorde jeg på en måte, men jeg tilbudde meg å ta den. Og da gjorde han bare sånn, ja, greit, vær så god. Så, og da tok jeg den, jo, for han gjorde sånn, så da tok jeg den. Det så ut som at jeg tok den liksom fra han. Så gikk jeg frem, skjøyt over og stupte kråket etter at jeg bommet. Hvorfor jeg gjorde det? Har ikke peiling. Aldri sett noen andre gjøre det. Så det var jo liksom oppsummert det kaoset kanskje i hodet mitt. Men du er jo, sånn som det fremstår, sånn som du forteller, så er det sånn at du er sånn i nuet, du bare er der. Men for veldig mange så tror jeg at et sånn her miss kunne liksom tenkt sånn at jeg ønsker ikke å fortsette karrieren, hva skal jeg gjøre? Men for din del så var det ikke det som skjedde. Du trente på videre, har vært i noen masse forskjellige klubber og hadde en fantastisk fotballkarriere. Hvor hentet du denne driven her til å drive på videre etter en sånn her miss? Fordi at det var sikkert mye negativt i den tiden. Det er veldig vanskelig å svare på hvorfor jeg på en måte fortsatte og fikk en OK karriere i hvert fall. For det var ikke sånn at jeg liksom tenkte sånn, åh, fy faen, jeg skal legge det her bak meg og bare kjøre på videre. Det var jo litt sånn tåkete, og det var litt sånn merkelig periode på en måte. Og det, jeg tenkte da at nei, det her går helt fint, men så merket jeg liksom kanskje et år senere at shit, det her gikk jo mye mer inn på meg enn jeg trodde. Litt som når man har, hvis det har blitt slutt med kjæresten etter lang tid, og så merker man det kanskje ikke med en gang, men så tar det en stund, og så slår det deg bare i trynet. Men jeg tror jo likevel at det at jeg var vant til å eksponere meg selv på andre måter, på revy og teater og sånn, at jeg hadde liksom gjort det i noen år, kanskje det var med på å gjøre at jeg tenkte at det er ikke så farlig, liksom, det er ikke det verste som kan skje, på en måte, å dumme seg litt ut, og så det kommer nye sjanser, og så er det noe litt med personligheten min, bare at jeg på en måte trives litt i det utrygge. Så jeg tok jo straffa videre, og trente jo videre, men den største grunnen til at jeg fortsatte var fordi jeg elsker å spille fotball. Altså som du sier, så har du liksom flere andre bein å stå på, og det gjelder jo ikke bare i en fotballkarriere der du liksom, hvis du er en, alle som har spilt fotball vet at da er du sånn, du er sånn til stede der, og du tenker ikke så mye utenfor, men kanskje det at du var interessert i andre ting, revy, og det her gjør at du kommer igjennom en sånn prosess, og kanskje har det gøyere på veien enn noen som ikke hadde hatt det. Kanskje. Ja, også er det i tillegg sånn at det her er jo ikke bare relatert til toppidrett, fotball, men også i næringslivet. Hvis ikke du har hobbyer eller ting å drive på med, så kan fort jobben og det du holder på med bli veldig sånn altoppslukende. Så det tror jeg er et viktig poeng. Men bare for å slutte denne fotballkarriere-greia, høydepunktet i karrieren er kanskje det første opprykket med Sarpsborg 08. Hva skjer der? Ja, det er mange høydepunkt, men det er kanskje det største, og det var i 2010, så da er det jo 10 år siden etter det her, den straffemissen.
Og da møter vi Alta hjemme til opprykkskamp. Hvis vi vinner, så røkker vi opp til Eliteserien for første gang på 36 år i Sarpsborgs historie. Og da, i den kampen, så skårer jeg på to straffer da, og vi rykker opp. Og det var første gangen, fikk jeg vite etterpå, første gangen jeg tok straffe på direkte sendt TV etter den listen. Så da ble liksom ringen sluttet. Er du redd når du skal gjøre det da? Eller sånn som du sier, er du helt ok med den fryktfølelsen? For de fleste som har dårlig opplevelse, enten det å være på en scene eller sånn, vil tenke at det er ikke for meg lenger. Jeg har ikke lyst til å gjøre det. Eller er det sånn som du sier, det er litt personlighetsdrevet, at du har ikke noe imot å være litt på kanten, og så det du kanskje ut noen gang? Det er nok litt personlighet, men det er noe man kan trene på. Og jeg driver jo med improvisasjonsteater også. Og der hadde vi faktisk nettopp en sånn workshop da, hvor vi snakket om frykt. Og det å møte frykten, og hva frykt er, og hvorfor vi har det, og hva man kan gjøre for å overvinne litt, eller i hvert fall leve med det, og likevel prestere. Og det var utrolig nyttig, og ja, jeg tror at det å møte frykten er i hvert fall leve i den, og ikke tenke at det er så, det er jo ikke farlig å føle på frykt, for det er ikke, du kan ikke dø av det. Men, så, ja. Men litt av grunnen til at vi er i dag, er jo for å snakke om prestasjonskultur, og nå er du ansvarlig for TIL-akademiet. Hvordan omfavner du en sånn oppgave som er både inspirerende, men også veldig vanskelig? Ja, nå er jeg jo veldig fersk i akkurat den rollen, så akkurat nå så er det litt sånn som det var da jeg kom inn på der, litt sånn kaos i hodet. Mye nytt å sette seg inn i, og ja, jeg er jo fersk i det å på en måte ha en jobb som ikke er å spille fotball. Så jeg angriper den med ydmykhet, spørrende tilnærming, åpen, veldig opptatt av åpenhet, se muligheter, også veldig sånn ja, tanke om vi skal fremover. Det er ikke sånn tanke at du skal, altså, du har en sånn klar strategi, det er mer sånn at vi jobber oss gjennom de ulike tingene hver eneste dag. Ja, det er jo veldig sånn fra dag til dag å jobbe med fotball. Altså, det viktigste som skjer hver dag er treninger for spillere. Så det må på en måte, du må hele tiden gå rundt, og du må hele tiden prestere hver dag samtidig som vi skal legge en tydelig strategi. Da. Så jeg har en sånn, begynner i hvert fall å få en ganske sånn klar tanke om fremover, samtidig som det viktigste er her og nå. Og det er veldig viktig for meg at alle vi som jobber med det har eierskap til produktet. At det ikke er sånn at gjør det, gjør det, gjør det, men at vi sammen blir enige om hva vi gjør. Og så er det på en måte jeg som staker ut retninger i tillegg til at vi finner ut sammen. Hva du mener definerer en prestasjonskultur? Jeg mener du har lest en bok som heter The Culture Code, stemmer det? Det stemmer. Og der er det jo veldig fokus på det, å skape trygghet. For hvis du ikke er trygg i jobben din, hvis du ikke er trygg i settingen, så er det veldig vanskelig å prestere. For mennesker tolker usikkerhet ekstremt hardt mot seg. Så ofte sånn, jeg bare vet selv når jeg har vært med mine sjefer, bare det minste tingen kan få meg til å tenke sånn, oi, gjorde jeg noe feil nå, gjorde jeg noe galt nå. Så det er i hvert fall den ene tingen jeg tok ifra denne boka, det å skape den der tryggheten der du er utrolig viktig. Og der tror jeg på en måte du, gjennom din person, er flink til å skape den tryggheten. Kan du fortelle litt om hvordan du vil definere en prestasjonskultur, og hvordan du jobber med å sette den i et team eller i en organisasjon? Ja, den boka er jo veldig å anbefale, The Culture Code av Daniel Coyle heter han vel. Altså det å skape en relasjonsbygging er kanskje nummer én for meg da. Både gjennom bare sånn intuitivt, men også fordi jeg mener at det er utrolig viktig å bli ordentlig kjent med dem du jobber med. Stille masse spørsmål, være interessert, bry deg om dem, se dem i øynene hver dag, ta på dem hver dag. Så det å skape en kjempetett relasjon, hvor du da skaper trygghet,
man må føle seg trygg i alle settinger for å kunne på en måte få ut sitt potensial. Og så er det det å, som også er fra den boka da, det å vise sårbarhet, som også er en veldig, veldig viktig ting, det å, ja, tørre å vise, være åpen om sine egne svakheter, si at jeg tar feil, spør om hjelp, selv om man er en leder, spør om hjelp, takke for feedback, hvis man får liksom kritisk feedback nedanifra og opp, takke for det, i stedet for å på en måte være litt sånn. Det er mange, masse sånne små tips da, men det med å vise sårbarhet tror jeg også er veldig, veldig bra for å skape en sånn åpenhet om at her er det trygt å være seg selv. Du skal jo, i rollen da, så skal du jo forme både trenere, men også spillere under til å liksom ta det neste steget. Hva er det som, for du snakker om trygghet, sårbarhet, det å spille foran fulle tribuner, det er ingenting der du blir bedømt så mye som når det er 6000 mennesker som sitter og ser på at du bommer på et straffespark, for eksempel. Men, og du får veldig sånn direkte feedback. Du er alene i det her. Altså, du må skjerpe det. Hvordan, for man skal bygge det opp, og hvis man drar det over i næringslivet, så er det ikke bestandig at du får feedback. Det kan ta 2 uker, det kan ta 3 uker. Du har gjort noe dårlig, men du får ikke feedback. Er det sånn at man kanskje kan hente litt synergier fra fotballen, hvordan man får feedback og hvordan man får det i næringslivet? Ja, det tenker jeg jo. Så det er ikke så ofte at en som skal selge noe for første gang, om det er på telefon eller face to face, at første gang du skal selge noe som en selger, så står det 6000 mennesker og ser på og bedømmer deg og gir deg feedback egentlig med en gang. Men altså, den feedbacken, direkte feedbacken i fotball er jo sånn, man vet jo ofte veldig godt selv, ok, nå har jeg gjort en feil fordi du bommer på passningen, det er veldig tydelig da. Og så kan det jo komme ting fra andre rundt deg, kjeft fra treneren eller medspillere, publikum som roper og kjefter, og den er jo veldig direkte. Samtidig så tror jeg at det er veldig, altså, så til næringslivet så kan det kanskje være noen ting man kan hente fra fotballen, at det er bra å få feedback med en gang, men jeg tror jo den feedbacken som kommer etter kampen, eller dagen etter, er den viktigste fra treneren. Altså, hvorfor skjedde det her? Hva tenkte du? Hvordan var dagen din før? Hva tenker du du kan gjøre annerledes neste gang? Altså den på en måte evalueringen da, etterpå. Altså den omsorgen og den menneskeligheten, at du liksom, ja. du bryter litt ned. Ja, sånn som her da, så det var jo ingen som spurte meg dagen etterpå, hvordan går det? Eller sånn, hvordan har du det? For tida, så kunne jeg jo ha sagt at nei, jeg har det ikke noe bra. Også kanskje det hadde gjort meg enda sterkere da, etterpå. Ja, og hva tenkte du, og hvorfor gjorde du det, og hva skjedde? Så ja, igjen så er det den relasjonen, og ofte som du sier det, så går man og tenker på ting og analyserer ting som er helt feil, som ikke har noe med virkelighet å gjøre. Og da trenger man kanskje bare et spørsmål, eller å bli sett, eller en liten sånn klapp på skuldra, eller en klem, eller hva det skal være. Så plutselig får man åpne seg opp, og så bare det å kunne åpne seg opp, kan jo ofte skape masse positiv energi. Jeg tenker du har vært i mange ulike klubber og sett mye ulike kulturer. Er det noe du har dratt med deg fra de forskjellige plassene du har vært? For jeg regner med det er litt forskjellig kultur i ulike klubber og så videre. Har du tatt med deg noen spesifikke ting fra noen plasser som har vært mye bedre enn andre? Oi, det er et vanskelig spørsmål. Ja, altså i Sarpsborg så var det veldig sånn, i byen da, veldig sånn støtte fra folk. Folk var veldig positive bare og hyggelige liksom på gata. Og åpen og liksom, ja. Det tok jeg med meg. Andre ting, altså, da jeg spilte i Bærum så var det mange forskjellige nasjonaliteter. Som
og det var veldig berikende for miljøet, og man lærer masse om egentlig kultur, andre kulturer, andre religioner, geografi som jeg veldig interessert i, og lærer rett og slett mye av å være i et sånt type miljø da. Ja, så det er jo på en måte enkeltpersoner som har stått for liksom kanskje mer sånn prestasjonsgreier da. Ja, jeg vet ikke hvor mye jeg skal. Jeg tror det er viktig som du sier, altså, når du snakker om det er et mangfold i forskjellige typer, og det å liksom komme inn og være seg selv i et miljø, jeg tror jeg er ekstremt viktig for at man skal kunne prestere på et høyt nivå. Og liksom, ja, som vi snakket litt om tidligere, bryte ned ting. Det er ikke så farlig, og du er spesielt god til å bruke for eksempel humor i det vi gjør. Og det blir alltid liksom et smil om munnen, og det blir mye artigere å drive med utvikling og prestasjon. Ja, og det med at man kan være seg selv, det er jo... Fotballen har jo sånn rykte på seg for å være litt sånn, den der garderobekulturen, og du passer ikke helt inn, og det mye av det stemmer, og jeg opplevde det selv på en måte i TIL, og det føles ikke alltid som at det er plass til alle, og sånn som homofili for eksempel har jo ikke, det er enda ikke noen på toppfotballen i Norge eller i hele verden som, kanskje er, med unntak av en i hele verden, som har kommet ut mens de har spilt fotball. Og det er jo forferdelig, synes jeg i hvert fall. Så det er liksom, det føles som en sånn siste, vi må komme oss dit. Men når jeg er i, når jeg har vært i garderobe, i Sarpsborg, i Bærum, i Ullkisa og Tuil, så er det føles ikke som at folk har noe imot at noen skulle vært homofil. Men det ligger en sånn her, jeg vet ikke, det er noe med kultur og fordommer kanskje mot fotballkulturen. Altså. Hva er tanken fremover da? Hva du ønsker å oppleve med TIL da? TIL er jo litt i vind nå selvfølgelig, det er vanskelig å ikke nevne det, med spenning i nedrykkstriden og så videre. Hva er det blir motvind. Motvind, ja. Har du noen visjoner for TIL da? Du snakker litt om det her med lokalsamfunnet og at alle backer hverandre opp og skaper en sånn type kultur og miljø rundt det. Du har vært lenge borte fra Tromsø og TIL og sånn. Er det noe du har lyst til å få til her, som du har lyst til å dele? Hva er det du ser av muligheter? Nei, det er jo mange ting. Mange muligheter. Jeg har jo veldig lyst til å skape en... Være med på å skape en veldig god kultur. Så det er allerede en veldig god kultur på Alfheim. Men å skape en enda bedre, tydeligere kultur... og at vi kommer mye mer ut, altså ut av Alfheim, da mener jeg ikke nødvendigvis fysisk, kanskje det også, men at vi kommuniserer mye mer, hva vi er og hvem vi er og hvordan kulturen er. At vi blir mye tydeligere i kommunikasjon. Så jeg har selvfølgelig lyst til å skape dritgode, glade nordnorske fotballspillere, og helst fra Tromsø. Og på en måte en slags drøm da, er at hele byen sammen jobber i samme retning når det gjelder det her da. At hele byen er sammen om at vi skal skape Tromsø-spillere som spiller på TIL. Det hadde vært fantastisk, og der er vi ikke akkurat nå. Så det er vårt ansvar å skape en kultur i hele byen for at vi jobber sammen om å gi unge mennesker muligheten til å ta et realistisk valg om å bli en profesjonell fotballspiller, og helst da på TIL og kanskje ut til utlandet.